I det Descartes 16 kobler du røyroventilasjonssystemet fra en etasje til neste på en rask og enkel måte. I likhet med elektriske etasjeporter kan du nå kontinuerlig modellere systemet til etasjen over eller under. Etasjeporten viser dimensjoner av røyr eller kanal, inkludert isolasjonstjukkelsen. Du kan også endre strømningsretningen, som vises av en pil i egenskapsdialogen. Alternativt kan du også deaktivere den. Kopierer du systemet ditt til andre etasjer, gjenkjennes og kobles etasjeportene automatisk. Tilkobling av etasjeporter har aldri vært så enkelt som med Descartes 16. Ønsker du å se flere videoer som dette, abonner på kanalen vår og klikk på klokka for å få varslet om nye videoer.